Matematikk 1T, formler. Vi skal her se på hvordan vi kan snu på formler. Et enkelt eksempel. S er lik V gange T. S står for vei, V står for fart, og T står for tid. Altså vei er lik fart gange tid. Kjenner jeg farten og tida, kan jeg dermed regne ut strekningen, altså veien, ved å bruke denne formelen. Men vi skal se at vi kan også bruke den til å regne ut andre størrelser. I stedet for S er lik V gange T, må jeg jo kunne skrive V gange T er lik S. I en likning så vet vi at vi kan dele alle ledd i likningen med det samme. Her velger jeg å dele med T på begge sider. Da kan jeg forkorte T-en her. Og jeg ser at nå har jeg fått formelen V er lik S delt på T. Nå er altså dette blitt en formel for å regne ut fart i stedet for å regne ut vei eller strekning. Hvis for eksempel strekningen var 20 meter og tida var 5,0 sekund, altså at vi har tilbakelagt 20 meter på 5 sekund, så kan vi da finne at farten vi har hatt var 20 meter delt på 5,0 sekund. 20 delt på 5 er 4, så 4,0 meter per sekund. Som eksempel 2 skal vi bruke formelen for arealet av et trapes. Et trapes er jo en firkant der to av sidene er parallelle. De to parallelle sidene kaller vi A og B, og høyden H er avstanden mellom de to sidene. Arealet er da gitt ved A pluss B gange H delt på 2. Vi skal omforme denne formelen til å bli et uttrykk for høyden H, altså se hvordan vi kan finne høyden H. Jeg begynner med å sette A pluss B gange H delt på 2 er lik A. Det første jeg vil gjøre er gange hele likningen, altså begge sidene, med 2. Da kan jeg forkorte vekk 2-tallet der, og da får jeg at A pluss B gange H er lik 2 gange A. For å få H for seg selv her, ser jeg at jeg er nødt til å dele med A pluss B på begge sider. Så kan jeg forkorte A pluss B på venstre side. Og jeg ser da at H blir 2 gange stor A areal delt på A pluss B.